Går det an å måle det på noen måte? Ja, da, vi ser jo det på kostnadene. Og hittentil i vår portefølje på ca. 150 milliarder, så ser vi at vi ligger an til å levere det for ca. 30 milliarder lavere i kostnad. Mange, det er jo 30 milliarder, mange meter vei til får vi da? 109 kilometer. 109 kilometer til med vei? Ja. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Øyvind, og så var det Moshagen. Helt riktig, ja. Helt riktig. Du tok tur til Dalen, så koselig. Ja, veldig hyggelig å være her. Ja. Dra med deg mikrofonen enda nærmere, tror jeg. Bare, vi, kan, dra, ah, ja. Vi kan dra litt til. Ja, det går bra. Det bra. Nye veier, der er du? Jeg er prosjektdirektør for Innlandet og det vi gjør her. Tøft. Ja, det er tøft. For det gjør ganske mye her. Vi gjør mye, og så sitter ledergruppa i selskapet i tillegg. Nye veier. Hvis du skal forklare det på en enkel måte, hva er Nye veier og hvor, når kom det og hvor kom det fra? Nye veier ble opprettet i, og av regjeringen i 2015. Selskapet ble operativt i januar 2016. Og vi er da det andre beinet til departementet og samferdselsdepartementet for å bygge motorvei i Norge. Så det er ansatt og lønnet å ta staten? Vi er et statlig selskap. Statlig selskap. Hva var poenget? Har vi ikke nok med statens vegvesen? Det jeg hører både minister og andre snakker om er jo at de ønsket å se om det var mulig å få mer vei for pengene. Ja. Og så vurderte de nok sikkert ulike løsninger den gangen, men endte opp da med å forsøke et nytt selskap med tydelige rammer og tydelige mål. Ja, for som vi pratet på litt før vi gikk på her, så strukturen deres på en måte på selskapet hvor mange dere er og sånn, den var litt unik. Dere drifter på litt annen måte enn kanskje har vært gjort tidligere. Ja, vi har jo fått mulighet til å starte jobben fra scratch. Det å kunne designe et selskap fra scratch, fra dag 1, er jo ikke så ofte for muligheten til. Så da blir det veldig målrettet og veldig tydelig, og vi mener selv vi har blitt veldig effektive, da, og lite byråkratiske, og fokus på samfunnet og kunden. Ja, ja, for det, dere har da fokus på det på en måte at fra på en måte en avgjørelse til handling, eller handling, altså det skal være kort vei der da. Ja, vi har korte beslutningsveier, og vi skriver ikke notater til hverandre internt, det gjør vi ikke, men vi har gode beslutningsprosesser, ja. Men det går fort. Ja. Det er jo spennende, beslutningsprosess. Altså, hvordan, for eksempel, noen siste prosess du har vært i en beslutningsprosess, hva handler det om? Det kan sikkert være at grunnforhold, du må forandre på ting, eller altså ting, uforutsette ting, men hvordan ser en sånn prosess ut? Det kommer an på hva det er. Det er klart vi har små beslutningsprosesser i hverdagen som vi har hele tiden. Ja. Der har jo jeg andre ansvarlige som driver kontraktene, kan du si. Og noen ganger så er det så vidt tunge saker at det er involvert, andre ganger så er det ikke det. Ja. Men det kan også være om vi skal starte nye prosjekter, nye porteføljer vi har fått. Sant? Hvordan skal vi gjøre det? Det er både styre og selskapsledelse invitert, eller er som en inkludert del av det. Da. Ja. Og da er det veldig rigide prosesser i og for seg, men forutsigbare og effektive. Ja. Og da, hvordan ser det ut? Liksom, hvordan begynner dette der, en sånn prosess? Er det med møtevirksomhet og hvor lang tid? Hvis du har noen eksempler, sånn, la meg forstå liksom, på en måte tanken. Nei, vi fikk jo ny portefølje her i første halvår i år, kan du si, i forhold til E16 Kløfta Kongsvinger og E6 Øyrota for vår del. Ja. Da har vi jo jobbet litt med det i vår, sant? Det å finne ut hvordan vi skal gripe det an, hvordan skal vi starte det, hvordan bør vi ta tak i det. Ja. Og så lagde vi en enkel plan for det i forhold til selskapet og har fått besluttet den planen i selskapsledelsen. Og sånn sett da fått penger til å kunne starte med planlegging aktivt på de to strekningene. Ja, og da begynner det med å innhente anbud fra selskaper. Senere så gjør vi det i forhold til planlegging selvfølgelig. Når det er vanlig gjennomføring av anleggsprosjekter sånn som vi har utenfor kontoret deres her, så er det klart da er det med løpende utfordringer, små og store. Og det er klart er det store nok, så kommer det på mitt bord. Ja. Og så prøver vi å finne ut hvordan vi skal gripe tak i det da. Og det kan være ting som har skjedd underveis, det kan være eksterne aktører som ikke er enige med det vi har lagt opp til, ja. Og andre eksempler som vi da må hoppe inn i, og det handler jo ofte om dialog eller møter og avklaringer og
se om vi klarer å finne og løse opp i sakene. Men når dere får en jobb da, altså er det en stor jobb som blir lagt ut på anbud som Vegvesen og dere er med, og får dere tildelt her, har dere vegstubb? Vi får, sånn som det har vært til nå, så har vi fått tildelt våre oppgaver fra departementet, og det er jo det som er metoden, kan du si da. Ja. Sånn som vegstrekker, når du fikk tildelt det da, hvordan startet prosessen da, og hvordan ser det ut i forkant av at du begynner å ta inn anbud fra andre entreprenører som skal gjøre jobben da? Nei, det var en veldig spennende prosess her da. Ja. Vi fikk jo, jeg hadde mine første timer i selskapet i mars 2016. Ja. Jeg hadde min første ansatte i selskapet i Innlandet kom vel i juni. Kom det noen flere i august, og noen flere i september. Og 5. september lyste vi ut første konkurransen på Kolomoen Arnkvern. Ok. Og det skulle ikke ha vært mulig. Og vi synes fremdriften var litt tøff, men i dag så ser vi at det ikke har gått veldig bra. Men hva må du legge til rette, eller hva må dere legge til rette før dere begynner å hente inn anbud? Nei, da har vi jo profesjonalisert innkjøpene våre i praksis. Vi har en sterk kontraktsavdeling i Kristiansand som jobber tett sammen med prosjektene. Ja. Og da hadde vi jo akkurat tatt ute konkurranser på Arendal-Tvedestrand E18 og E18 i Bamble. Mhm. Så vi da gjenbrukte de grunnlagene, og så satte vi Kolomoen Moelv inn i den settingen. Mm. Men i det du skal hente inn et anbud, hva må dere ha klart? Hva må jeg, hvis jeg skal regne på prisen, hvilken jobb må dere gjøre i forkant da, før dere kan begynne å hente anbud? Eller er det entreprenører selv som kommer med ideer på hvordan de skal gjøre det? Eller har dere på en måte sagt, veien skal se sånn og sånn ut, skal gå der og der? Hovedsakelig, hvis vi tenker Kolom og Mål, da, så var jo veien definert gjennom reguleringsplaner. Yes. Og en del detaljer. Men ja. Vi satt i hovedsak funksjonskrav. Så vi bestemte ikke om det skulle være bru, eller om det skulle være stålrør, eller, eller om det skulle være trebru, eller betongbru, eller sånne ting. Det bestemte ikke vi. Vi sa at det var en overgangsbru, som skulle være så og så lang, eller at det skulle være en kulvert for vann, som skal være så og så lang. Entreprenør med ditt team og finne ut hva dere gjør. Det er helt fritt. Det er helt utradisjonelt? Det er ganske utradisjonelt. Ja. Hva synes entreprenør om det? Nei, det synes de har vært veldig bra. Ja. Det synes de har vært veldig bra. Og det har vi fått mye ros for, og det har vi fortsatt med den, å utvikle det mer og mer og mer. Da kan jo på en måte entreprenør velge løsninger de faktisk er veldig trygge og proffe på, og jobbe mer effektivt, i stedet for at du tvinger dem inn. Ja. I at her skal du gjøre et eller annet, og så må du leie inn masse ekstern hjelp, for dette har du aldri gjort før. Null erfaring. Det er helt riktig. Og derfor så har vi, og det at vi gjorde det på den måten, var jo blant annet signaler og våre egne erfaringer gjennom mange år, som både byggherrer og entreprenører, ja. Der vi så at hvorfor skal vi mene noe om alt dette her? Det er mye bedre å gi de som kan bygge ansvaret for å finne tallene. Dette er det mye anleggsfolk som har sagt før. Ja, endelig så har det skjedd liksom. Det tror jeg også. Jeg tror det må være en del som klapper i næva rundt her nå. Ja, vi oppfatter det at det er god stemning hos mange entreprenører i forhold til vår tanke. Ja, for jeg tror for entreprenører så kan på en måte dem som skal være utførende part, så sitter en annen gjeng på et kontor og så tegner dem litt ordentlig og sånn skal det bli. Og så sier de, i praktisk funker ikke det i området her liksom. Neida. Men det er veldig vanskelig å se hvis du sitter på andre siden av landet på et kontor, så å gi dem den muligheten til å bruke kompetansen sin 100%? Ja da. Det må jo være helt genialt. Ja, og det var ikke lett vei å komme dit. Vi hadde mange diskusjoner i selskapet om hvilke strategier vi skulle ha, hvordan vi skulle legge opp konkurransene, og hvilke ansvar vi skulle gi ut til entreprenørene. Var de klare for å ta det ansvaret, for eksempel? Ja, det er mye godkjenning av både konstruksjoner og andre ting. Er de klare for det, eller er de ikke? Og det har jo vist at de har vært klare for det. Selvsagt har vi hjertel i mange sammenhenger, men det har gått veldig bra. Sånn har vi ikke bygd veier i Norge før. Nei, da, jeg har selv bygd og vært ansvarlig på byggeres side i mange år. Det var jo ikke sånn, det var jo ikke dette vi gjorde den gangen, for å si det sånn. Men vi har hatt en reise, hatt en læringskurve som har vært bratt. Blitt utfordret på gammel praksis, toppleder som vil ha endring, som også kan veibygging. Ja. Det tror jeg er summen av veldig mange av de tingene der som har gjort at vi i dag er... I hvert fall har vært litt utradisjonelle, og oppfatter vel at veldig mange søker seg litt i den retningen vi går. Da. Hva betyr dette for oss som bruker og skattebetalere på en måte? Nei, det betyr ganske enkelt at vi får mer vei for pengene. Sånn i sum, ja. Så får vi mye mer vei for pengene. Går det an å måle det på noen måte? Ja, da, vi ser jo det på kostnadene. Hittil i vår portefølje på ca. 150 milliarder, så ser vi at vi ligger an til å
ja, levere det for ca. 30 milliarder lavere i kostnad. Mange, jo, 30 milliarder, mange meter vei til får vi da? 109 kilometer. 109 kilometer til med vei? Ja. Og det er jo trafikksikkerhet. Det er jo herifra til Oslo, det. Ja, det er helt seriøst? Riktig. Ja, det er helt riktig. Det er jo helt idiotisk. Det er i hvert fall veldig... Vi var litt overrasket da vi oppdaget de. Ja, det er store tall. Yes. Det er ikke bare hatt det som bonusordning, tenker jeg. Ja, det har vi ikke. Nå tar du for ærlig da. Det har vi ikke, nei. Så her har vi ikke bonuser. Nei, det skulle jo hatt det da, der, hvor mange meter klarer du å spare, og så fått en liten sånn brøkdel i hvert fall. Jo da, nei, da det får andre holde på med. Ja. Men det er klart det blir store tall, og det overrasket jo også litt også, at det var så vidt store effekter. Og så er det jo summen av mange ting, selvfølgelig, men dette er et viktig bidrag i den sammenhengen. Ja, og så for både for meg som privatperson, og meg som arbeider, så har jo dette her med veger og tilgjengelighet og lang tid, altså det har utrolig mye å si bare på lommeboka mi. Og det har jeg sett hvis jeg har vært andre steder og jobbet, og mobiler rundt, altså her på Innlandet så er vi skikkelig bortskjemt. Og så her er jo liksom en time, så kommer det over alt. Det er det, ja, riktig. Altså, men prøv Trondheim med alle de fjordene rundt, altså det er jo en helt annen geografi da. Enn hva vi har på flatbygden her. Ja da. Men da får jeg liksom, du rekker jo ingenting på en dag. Du sitter jo i bilen beint hele dagen. Så jeg er jo veldig glad i sånn at nå er det jo egentlig åpen vei helt fra Stange, ikke sant, og inn til Oslo. Det er det. Uten trøbbel. Merket satt meg der, vipper på cruisekontrollen og skal til Oslo på et møte. Det er ikke noe belastning mer. Nei, det er riktig det. Og snart kan jeg hoppe rett ut på her også. Mari, du har et bilde der av, jeg husker ikke hvilket nummer det er i serien, men det er noe som heter Mjøsbyen, et geografisk bilde av Innlandet som i og for seg beskriver det du sa nå, August. Det bildet der. Det er med sirkelen på? Det er med sirkelen på, og det vi ser der er jo at hvis du tar og legger en sirkel rundt aksen Øyer, Gausdal, Raufoss, Stange, Løten, Havet og Elverum, så er vi cirka på størrelse med Trondheim. Vi er det, ja. Og vi tror jo at når vi får bygd motorveier mellom de store byene her i Innlandet, så selv om det bare går en time i dag, kanskje går en halvtime da, om 6-7-8 år, det vil kunne endre hele innlandsdynamikken, tror vi da. Ja, det er jo ikke det disse dere. Da vil folk kunne jobbe mer på tvers, reise mer på tvers, bedriftene, får større grunnlag og så videre. Ja, det er ikke noe å lure på. Transport, bare hvor lenge mjølka skal være på vegen før den kommer i butikken. Ja da. Så vi oppfatter jo at veldig mange nå snakker om effektene av at vi er så heldige å få bygd nå sammenhengende. Vi kommer jo til å klare å bygge sammenhengende nå fra Kolomoen og helt til Øyer. Ok. Nesten 9 mil. Det kommer ikke til å stoppe før det er oppe Øyer. Sånn som det ser ut nå, så vil det være sammenhengende maskiner på det hele strekningen. Det er jo badebrytet selv, for normalt sett så får du en sånn stubb på 5 mil imellom som stopper opp. Så jeg har liksom flaskehalsen, og så har vi jobbet, så jeg har klart å få til ett fjøl. Vi har jobbet litt med at det skal være maskiner på de 9 mila hele tiden. Kult. Og det ser det ut, sånn som det er i dag, så ser det ut som det skal gå fint. Stilig. Selv om vi da kommer til å begynne... Vi kommer nok mest sannsynligvis til å begynne i nord på den neste strekningen, rett nord for Lillehammer, mot Øyer. Fordi at det var raskere å komme i gang der, og så begynner vi et år etterpå fra Mjøsbrua og nordover. Ja. Og så åpnes det suksessivt mellom 2023 og 2025. Og det er jo ikke så lenge til, med tanke på at vi da skal omsette ca. 20 milliarder. Det var lang tid, typer du, fra Brunneren til Lillehammer da, i Biling? Nei, da er du vel på noen og 20 minutter da. Ja, ikke sant? Og det vil jo, eller si, i hvert fall ikke mer enn 25 minutter. Kanskje 22 eller 23. Ja, men det er innenfor. Og det er kjapt. Ja, og hvis du på en måte har bred nok veger da, så at ikke det kledder seg underveis. Det blir jo ikke noe kladding da, nei. Så da skal det gå veldig greit. Og da er det jo forutsigbart. Så da vet du at det tar 22 minutter når du setter i bilen der du er vant til å gjøre det. Forutsigbarhet også, det tror jeg har utrolig mye med økonomien å gjøre i landet. Ja. Jeg ser hver gang jeg skal til Oslo, da er det bønder på byen. Og der, altså jeg må dra og gå det en halvtime, i hvert fall kanskje 3 kvart tidligere, for at jeg skal slippe å komme heseblæsende 5 minutter for sent inn i et møte. For jeg kan ikke dynamikken i Oslo, jeg vet ikke. Altså jeg kan kjøre rett i fella, og så blir jeg stående der og stange, ikke sant?
Men jo mer forutsigbart du har trafikken, jo lettere er det for meg å utnytte arbeidstiden min her ja, ja. Og den transportetappen. Ja, ja. Ja, ja. Jeg var jo på et sånt NHO-seminar tidligere i uka, der drar jo næringslivet nettopp fram akkurat dette her. Forutsigbarhet er utrolig viktig. Helt avgjørende. Du må rekke den kaia i Oslo klokka da. Mm. Gjør du ikke det, så får du bot fra bilfabrikken i Tyskland. Ja. Så det er liksom det er utrolig viktig at du vet at det er forutsigbart å regulere. Ja, og alle disse halvtimer du må ta føre da. Mm. Alle de halvtimer jeg har bydd på, som jeg egentlig kunne produsert og betalt skatt for på en måte da. Ja, ja. Ja. Eller vært nytte for meg. Ja, ja. Så jeg må reise bare tidligere for å være sikker. For ja. Det er ikke noe ordentlig å komme for sent til noen møter helt, så... Nej, då vi tur närings alltså det är ju väldigt mycket service näring runt Mjøsområdet och jag syns ju ser mycket mer bilar på tvärs idag. Mm. Bedrifter på Lillehammer, Gjøvik, Hamar som jobbar på tvärs. Ja. De har markedet sitt där hela inlandet och i vart fall runt Mjøsa. Och det är klart med där du sparar kanske ett kvart 20 minuter så räcker du kanske en kunde till. En rörlägger räcker ett uppdrag till i löpet av en dag. Og det tror vi gir en ny dynamikk da. Ja, ja, altså det er ikke for arbeidsgiver og altså voldsom forskjell. Ja, det er det. Det er det. Men den vegstubben vi har her nå, for å kalle det stubb da. Ja, det jeg synes det var det. Det var litt bøst det da. Ja, det. Ja. Hvis jeg tar for oss sørg fra nå der det begynte, ja. Og så fortell meg litt sånn bit for bit oppover hva har skjedd og hvem har gjort det, og hvilken ting har skjedd underveis der som vi... som sivilister ikke er klar over, for det er jo det er ikke bare å bygge vei. Nei, og det er klart dette her er jo det største veiprosjektet i Norge som pågår nå, da, det som er mellom Kolomoen og... Største i Norge? Ja, det er det. I nåtid? Ja, altså ja. Sammenhengende utbygging akkurat nå, så er det ingen som bygger 43 kilometer motorvei akkurat nå. Nei. Vi håper jo at noen slår den rekorden veldig fort. Ja, men, og at du slår den selv. Ja, gjerne det. Men vi startet jo med å lyse ut og komme i gang med konkurranser fra sør her, da, mellom Kolomoen og Arnkveld, og der hadde vi jo byggestart i september 17. Mm. Da kom de første maskinene. Vi hadde kontraktsigningen litt før, så Herre har jo den strekningen. Ja. Og så fikk Veidek noen måneder etterpå den strekningen fra Arnkveld og helt til mål. Ja. Og der har det jo pågått aktivitet. Først så må de selvfølgelig prosjektere anleggene sine, og så er det jo å begynne å grave seg ned i trauet og komme fram og finne ut hva som ligger der, hvilke rør som lå der, og eventuelt hva som ikke lå der. Mm. Og geotekniske utfordringer selvfølgelig, og andre ting som du da må løse og finne rette metoden for. Og det har vi hatt. Selvfølgelig på så store anlegg, så er det jo, det går jo ikke rett frem. Men det er jo derfor det er morsomt å jobbe med. Ja, Åkersvika var kanskje litt mjuk i kanten. Ja, Åkersvika er jo en utfordring på mange måter. Sant? Og bank i bordet, så har vi jo ingen uheld i Åkersvika i forhold til miljø. Nei. Og det har vi jobbet beinhardt med sammen med Herre. Mhm. Men bare få en vei over der i seg selv, det er jo et bløtt område. Ja, da, og mange har nok sikkert tenkt at det kunne vært mulig å bygge dette her enda raskere, sant? Nå er lei å stå i kø. Ja. Men Åkersvik er et av de områdene der vi såkalt har måttet forbelaste. Forbelaste, hva legger du det? Ja, det er rett og slett når det er litt mer krevende geotekniske forhold, så legger vi på mer stein, eller entreprenøren legger på mer stein, ja. For å på en måte få bli kvitt setningene i fremtidig setning fort. Og da er det gjerne... Komprimere, altså... Ja, du legger på ekstra tyngde, ja. Som da presser ut den dårlige massa og vann og andre ting, og så tar du setningene som da ville ha kommet etterpå, på over kanskje et halvt år eller tre kvart år, eller sågar et år. Så det er grunnen til at det har løgget. Så der vi ser vegen er unnaturlig høy da? Ja, vi har flere sånne steder der det har vært lagt en del ekstra masse for å fortrenge. Og så masse bruker det oppe der da? Ja, det er stein. Det er, så det er stein du bruker senere på andre ja, siden? Ja da, så det er det. Og vi har det i Botsenden. Der er det jo store steinfyllinger som sikkert mange har tenkt på litt nord for Brumunddal, og ja. Vi har det også på Rudshøgda faktisk, en liten strekning nord for Rudshøgda. Er det bløtt i Botsenden der, eller er det mjukt? Ja, da, det er enkelte bløttperioder. Det visste vi om, så det samme var på Rudshøgda. Der var det en periode med, eller en liten strekning med myr. Der ligger det også, ja, det har vel løgget der i hvert fall et halvt år, i hvert fall fra etter påske i år, og skal nok ligge der ut året i år omtrent. Hm. Og det gjør jo at vi har fokus på kvalitet. Ja. Vi vil ikke at det skal bli setninger her når vi åpner. Er det noen tommelfingre på hvordan man bygger vei? Hvordan skal, altså, når du lager firefelt,
Hva må til? Hvor mye masseutbyttelse under? Jeg skjønner at det har sikkert litt forskjell på hvordan grunner du har der du jobber. Ja da. Men er det noen sånne tommefingerregler vi som er siviliste vil si av? Jeg kan begynne med å si at altså all veibygging er jo på en måte forankret i regelverk og normalverk som alle som bygger motorvei må forholde seg til. Og så er det sånn at når vi bygger inntil eksisterende vei, sånn som vi gjør her, så må du jo også passe på at du ikke bygger hverken for mye eller for lite, og må tilpasse seg litt det som ligger der. Ja. Men alle har jo sikkert sett den store steinhaugen som lå ned på litt sør på Kolomoen. Stemmer. På Kolostuen. Kjempehamster, så var det der. Ja, der lå det vel ca. 900 000 kubikk. Ja. I tillegg så har jo Hære sprengt ut i hvert fall en par hundre tusen kubikk i tillegg, og det har røkket da til veioverbygning helt fram til Arnkvern da, nesten til IKEA, fra Kolomoen. Mye fylldekk opp da? Nei, det varierer litt, men deler av eksisterende vei gjør vi jo ikke så veldig mye med der den er bra. Nei. Andre steder så må vi skifte ut litt der den er svakere. Men vi alle er jo, vet du hva telehiv er i Norge? Ja. Det har vi prøvd før. Ja da. Med gamle 142 og nå i dag med kanskje nyere biler. Ja da. Hva gjør dere for å unngå den gode gamle telehiven? Nei, det er altså mye handler jo om drenering for eksempel. At du har gode løsninger på det. At du har brukt riktige masser i de ulike lagene. Det er jo veldig viktig at de produktene som brukes er i tråd med kravene. Da. Mm. Og her har vi jo også sånn at entreprenørene har ansvaret for det de bygger i 20 år etterpå. Aha. Og det er en liten sånn twist selvfølgelig for å... det er incitament for å bygge ordentlig, sant det? Ja. Og de må da svare for eventuelle store tælgiver eller andre ting, og det vil de selvfølgelig ikke ha. Så da nytter det ikke å gi et lavt prisanbud? Også, og for å sørge for å få den vegstreken, da må du faktisk regne prisen at de vet at de kan bygge det solidt nok til at det står. Ja, og det har vi sett veldig tydelig. Vi hadde jo den type incitamenter som opsjoner i våre kontrakter, altså som mulige ting som vi som byggere ville kjøpe fra entreprenøren. Det gjorde vi jo selvfølgelig, og det fikk vi jo spørsmål om veldig tidlig, om vi hadde tenkt å løse ut de vedlikeholdsopsjonene på 20 år. Mhm. For hvis vi skulle det, så ville de måtte tenke enda mer på kvalitet. Da gjorde vi selvfølgelig det, og vi ser at de tenker kvalitet i det de gjør i dag. Var det mange som reagerte på det og måtte stå ansvarlig? Altså, det er ganske bare 20 år. Nei, det er... Eller det er jo lettere nå, for nå bestemmer ikke du hvordan du skal bygge det, eller? Nei, altså, jeg vil si at det har ikke vært noen reaksjon på det i hovedsak. Det er nok noen internasjonale aktører som synes det har vært litt lenge. Ja. Men ja, de vanlige aktørene og de norske entreprenørene har ikke reagert på det. Det har de ikke. Så. Men vi tenker at det er litt viktig, og det er jo litt sånn som OPS-modellen også, at vedlikeholdet selvfølgelig er med i den pakka. Mm. Og da har vi jo kunnet trekke fingrene litt ut fra fatet, sant det? Og at entreprenøren har faktisk veldig stort ansvar. Veivelikhold, er det med brøyting og sånne ting da, eller er det... Nei, det er drift. Vi har også ansvaret for drift, men det er andre entreprenører som får ansvar for det. Så vi har egne strategier på drift da. Mm. Men vedlikehold, det er så fysiske vedlikehold og eventuelt reparasjoner av dårlig bygging, det er det den som har gjort det som må svare for. Ja, på egen lomme. Ja da, det er det. Og det er de ikke veldig interessert i. Nei, da gjør de det. Det er underforstått, altså de vil gjøre det ordentlig. Så, og det er vi fornøyde med. Hvordan synes du byggetiden har vært her, og når kan vi forvente oss at vegstrekket her skal liksom klippe snor? Jeg får se om Mari finner et annet bilde vi har. Da. Det er et grønt bilde som det står 43 på. Bladet litt nedover det, skal vi se om vi finner... Der har vi den. 43. Ja, 43. Og der vil den jo se at allerede nå, tidlig i oktober, så vil vi åpne helt til Kåterud. Altså rett før Hamar. Første 12 kilometer er da ferdig. Fra Stange? Fra Stange og Kolomoen, der firefelten slutter i dag. Ja, og så kommer du helt til og med... Ja, det blir helt til du møter Åkersvika. Siste krysset før Åkersvika. Ok. Det er du svingertatt Lotestad på en måte, eller? Ja, det er helt riktig. Det er helt riktig. Så da er den strekka åpen? Da er det 12 kilometer fiks ferdig. Og neste sommer, inn mot, vi sitter jo i Brumunddal i dag, forbi krysset her, så skal vi da åpne
neste 19 kilometer rundt sommerstid neste år. Ja. Sannsynligvis rett før ferien. Så da blir det over Åkersvika og... Over Åkersvika gjennom både Åkerkrysset, Vienkrysset og videre helt forbi Brumunddal. Hva ble løsningen av Åkersvika egentlig? Altså jeg bare vet at det var veldig mye skriver og mye prat rundt Åkersvika og Freda. Og hvordan løsning ble endelig der? Det var jo en lang prosess. Vi hadde jo ikke ansvar, Statens vegvesen som hadde ansvaret for Åkersvika og planleggingen der. Det tok jo mange år. Det var nok sikkert vanskelig å finne ut av både hvilke alternativ og hva han skulle satse på. Men det ble jo vedtatt at du skal bygge langs det eksisterende. Ja. Og så er det en del sikringstiltak som ligger langs den veien vi bygger i dag. Sånn at vi slipper ut mindre i reservatet når vi er ferdige enn det var før. Så bra. Og vi har også funnet, og det var jo Herre som bygger den strekningen, fant jo også og foreslo nye og enda bedre løsninger enn det som lå opprinnelig fra fylkesmannen og de statlige vedtakene som alle var fornøyd med og som vi bygger i dag. Men dette er myr, eller er det... Nei, jeg kjenner ikke så detaljene, men det er jo et våtmarksområde. Har du måttet grøve langt ned for å bytte ut masse der? Nei, men du har jo fylt på en del masse når ja. De gjorde det. Ja, for jeg mistenker at det har gått noen stein der. Ja, det har nok gått noen stein der, det har nok det. Men det har stått ganske rolig nå i god stund, og det er klart, det har jo kommet veldig langt der. Hamarkrysset og Åkerkrysset er jo et veldig komplisert kryss som også ligger i Åkersvika, og det har også kommet veldig langt. Det ser kanskje ikke sånn ut alltid for folk, men de har kommet mye lengre enn det ser ut til. Men er det ikke alltid slik med veibyggingen at det ser ut som at det ikke skjer noen ting, og så plutselig bare på noen uker så skjer alt? For når du begynner å sy sammen, for altså alt grunnarbeid, du ser jo ikke grunnarbeid. Du ser jo ikke at den maskinen står og øser. Det blir rotete grunnarbeid for de som ikke har det på det, så kan det se litt rart ut. Ja. Det er helt viktig. Jeg synes at anlegget har sett veldig ryddig ut. Ja da, det har gått veldig greit dette her. Ja. Selvfølgelig er det mange utfordringer som har vært underveis, men det er den jo forberedt på. Men det er klart det er mye kabler, mye rør, ja. mye ting som skal installeres, mye kommer, mye bekker på tvers, mange sånne ting som skal håndteres, så det er klart det er krevende. Vanvittig mye avvelser, altså bare du skal justere på en bekk, så det vil jo få utfall på en eller annen måte, eller altså... Ja, det er ingen spøk det i dag, og med klima, vær, mer nedbør, så har det jo skjedd veldig mye i forhold til dimensionering av sånne ting, i hvert fall vannkonstruksjoner har jo fått en revolusjon de siste årene. Mm. Men det er klart, vi har jo en stor firefelts motorveibru rett utenfor her i Brumunddal, som heter Nederkvern bru. Ja. Og den ble jo bygd i vinter, og Brumunda, som er en ganske flomelv, ja. Så det lå på kritisk linje hele vinter, og han ble ferdig og fikk rive i reisen under brua ja. Et par uker før vårflommen kom. Ja, det var litt, men det var han hadde nok gjort det litt, og det hadde jo ikke vært noe hyggelig, men det var jo planlagt. Ja. Alt gikk på skinner, og det, både vær og alt var med oss og entreprenøren, så det gikk veldig bra. Stilig. Andre ting, altså vi prater på videre nordover, Mjøsbrua, den er det mange som prater om. Jeg har ikke satt meg helt inn i det, men hva skjer? Nei, det er jo noe som veldig mange er interessert i i Norge. Ja. På nasjonalt nivå, politisk nivå, på faglig nivå. Og altså, det er ikke bare her... Nei, da, jeg vil si at det er mer, eller minst like mye interesse i hvert fall utenfor området her. Ok, på Mjøsbrua? For den brua. Så, og akkurat i dag, altså for et par timer siden... så var jo fristen for å melde seg på i konkurransen ute. Ja. Da er jo det hemmelige... Nå snakker vi helt ny bru. Da er det helt ny bru, ja. Så det blir jo først offentlig litt senere. Men der har du pratet på treverk og betong om innan og... Ja, uansett så blir det vel en type samvirkekonstruksjon sikkert, eller betong må du ha for å bygge bru over Mjøsa. Det er veldig mye av pengene vil gå under vann. Ja. Fundamentert, både med stål og stålperler kanskje og betongkonstruksjoner. Så hovedsaken på Mjøsbu vil nok uansett være veldig mye betong eller mye stål. Og så får vi se hva entreprenørene og de som vinner til slutt har lyst til å bygge for oss. Så den fristen gikk ut nå i dag? I dag så gikk den ut. Ja. Det er som sagt hemmelig, og det blir veldig spennende å se hvordan det går med det
det feltet da. Men får ikke det mange som hører med å regne på det? Nei, du får ikke det. Det er helt... Bare smiler lurt det nå. Men det er en viktig... Du hadde godt smil, så vi så skulle ha trua på det. Ja, vi smiler støtt det. Men det er jo veldig viktig, altså sånne dager er jo de viktigste vi har, for det er jo, vi bruker jo kanskje et par år på å finne en strategi for hvordan vi skal gjennomføre et stort prosjekt. Der vi legger kontraktsindelingen, hvordan kontraktene skal gjennomføres, hvordan vi skal få tak i markedet, hvordan skal vi reklamere for oss i en tøff konkurranse ellers i Norge og internasjonalt. Så det har vi jobbet med i 2 år for hele strekningen Moelv-Øyer. Og der Mjøsbrua har vært en av de viktige tingene vi har snakket om og kallet det reklamert med. Hva er det så viktig med Mjøsbrua? Liksom, det er en krevende konstruksjon. Så der vi var helt avhengige, og vi er avhengige av å få tak i folk som har lyst til å jobbe med noe krevende. Ja, altså du må få tak i noen som er litt som sultne på den. Og de som virkelig liker å bygge store konstruksjoner og kanskje er vant til både litt djup og har et repertoar som tilsvarer at dette ikke er skremmende. Ja. Lang er bra? Ja, den blir vel en 1600-1700 meter, tenker jeg. Det vil jo variere litt av forhold til tilløpsfyllinger og sånne ting. Men, ja. men det at vi da har jobbet så lenge da, for å se den dagen i dag, sant, det at jo så mange er faktisk interessert. Så det er milepæl dette er i dag for deg? Dette er en veldig viktig milepæl. Ja. Det er kjempeviktig. Det er vi på en måte får svar på om strategien vår slo til eller ikke. Ja, for det, en strategi der vil si at enhver debatt rundt den brua og sånne ting vil egentlig være litt positivt for dere, for det vekker noe interesse for folk som har lyst til å bygge, liksom, eller er det... Ja, det tror vi. Ja. Vi tror det. Vi skal ikke si at all PR er god PR, men, nei. Men vi har jo fått fram mye fakta rundt brua. Det er klart internasjonalt har det vært veldig stor interesse gjennom flere år. Ja, så det er utlendinger som interesserer seg for dette her, altså? Ja, brua. Veldig, veldig. Og vi har hatt de siste, ja, i hvert fall halvannet året, ca. 50 møter med ulike entreprenørgrupperinger fra... Ja, Norge, Skandinavia og internasjonalt. Så det er ikke bare Norge som er interessert i å bygge der? Nei, altså jeg vil si at Norge er lite interessert i å bygge. Det er stort sett verden som er interessert i å komme hit. Ja vel, hva er i det? I all hovedsak. Ok, er det så tøft å lage bru liksom? Er det egne folk som har en brufetisj? Ja, ja, det er nok, det er vel kanskje å dra langt, men i hvert fall så er store bruer over så vidt lange avstander. Ja. Det er ikke så veldig mange av. Nei. Og denne har, ja, vi har vært i møter med hele verden, skulle du si, i alle verdensdeler omtrent. Yes. Der de har, dette var jeg ikke klar over. Nei, og der har de spurt oss, sånt, når kommer The Bridge over Lake Mjøsa og alt det der. Yes, noen har vi måttet forklare at det ikke var mulig å kjøre båt fra Atlanterhavet inn på Mjøsa for eksempel. Ja, så vi har hatt alle varianter inne, men det er veldig morsomt. Hæ? Så jeg tror nok at vi får nok se et spennende felt nå fremover da. Det er nok alle er nok klare over at det kommer til å bli et mer internasjonalt felt på en sånn type konstruksjon. Det er helt normalt i Norge. Ja, det er normalt? Ja, ja, det er det. For det er spesial... Ja, på så vidt store ting så er det det. Og de fleste store konstruksjonsverk bygd i Norge de senere årene er stort sett med utenlandske spesialistfirmaer. I all hovedsak så er det det. Må føles litt artig også, for den jobben det ikke er med å gjøre her nå, da. Det har jo... ganske mye å si for oss som bor i innlandet her, altså med det å kunne farte raskere. Det vil jo gjøre enklere å drive butikk. Mm. Folk kommer raskere til og fra arbeid og skoler og så videre. Mm. Så det Nei, vi har jo ansatt en del nye folk fra andre bransjer i min organisasjon, i og for seg hele Nye Veier. Mm. Og de fleste, hvis det kommer noen fra annen virksomhet da, så blir jo alle sjokkert, for nå er plutselig alle opptatt av hva du jobber med. Ja. Før har de kanskje jobbet et sted der ingen har brydd seg så veldig mye om det, og så sier de plutselig at de jobber i Nye Veier eller med vei, og da er de festens midtpunkt. Moro. Og det sier nesten alle. Men du sier at du har tatt med folk fra andre bransjer. Er det jo en taktikk dere har gjort for å spre på gruppa? At det liksom ja, det er det. Det er rett og slett, det har vært en selskapsstrategi og en styrestrategi gjennom alle år egentlig. Ok. Det at vi skal få inn fra ulike bransjer, ulike erfaring, gjerne olje og gass, gjerne fra offentlig forvaltning, og selvfølgelig fra de mest vanlige og kompetente miljøene i dag, med både Statens vegvesen og Bane NOR, tidligere Jernbaneverk. Ja. Så vi har vel en drøyt 30% fra Statens vegvesen type og Jernbaneverk, Bane NOR, mm-hmm. pluss at vi da har veldig mange andre fra entreprenører,
og fra offentlig forvaltning, fra finansdepartement, ja, litt forskjellig. Yes. I ulike... Hva er den rareste arbeidserfaringen du har dritt til gårs da? Eller nei, det mest unormale? Nei, da, men det er klart når vi rekrutterte en veldig god økonom hos oss fra Finansdepartementet i Danmark, så var vi veldig fornøyd. Oi, det synes jeg er litt, har jo dansk opp etter her også? Ja, da, med aner mot Lillehammer og sånne ting, og det er klart det er veldig spennende når vi på en måte da får tak i kjempeflinke folk. Det var ikke det for at du skulle dra pilskulturen inn i lunsjen liksom? Nei, da, det har ikke vært spor av det. Det er størselaget. Men med det at vi har da klart å få tak i forskjellige typer kompetanser, vi har jo mange forskjellige typer kompetanser. Så når du får inn folk fra Danmark sånn sett, altså, føler du at de tenker annerledes på ting der, merker du forskjell fra nasjonen? På måten at de ser det med andre øyne. For det er kanskje det der er litt ute etter, at du på en måte får alle tverrfaglige kompetansen på... Ja, så det gjelder jo i alle... Vi har, hvis vi tenker på vår organisasjon nå her, da, i Innlandet, på noen og 20 personer, så er jo kanskje halvparten er jo da litt sånn hardcore byggere i en eller annen retning. Ja, ja. Enten vei, eller tunnel, eller bru, eller... Men så har vi veldig mange andre fag. Det er prosjektstyring, det er usikkerhetsstyring, det er økonomistyring, kontrolling... HMS i ulike varianter, samfunnsansvar. Så det er jo så mange fag i dag som skal spille sammen. Ytre miljø, for eksempel. Så det er jo det som er viktig, at alle de har sin erfaring og kan bringe til torgs. Ja. Og så diskuterer vi oss frem til hvordan vi skal gripe an den situasjonen eller den situasjonen. Jeg tror det er skikkelig sunt i veldig mange tilfeller når du får inn folk som du tradisjonelt ikke skulle ha hatt der, som kanskje ikke kan så mye om akkurat det du kan. Mm. Så noen ganger så får du liksom et annet syn på det. Ah. Det har jeg ikke tenkt på før, for vi kjører oss litt inn i et spor. Vi har drevet med noe hele livet. Ja, og jeg tenker sånn, nå har jo vi vært heldige selvfølgelig som har nyrekruttert sånn sett da, og hatt litt blest omkring det, men det er klart vi har fått gode veibyggertips vi fra både økonomen fra Danmark og andre fag hos oss, okay, som ikke kan vei. Ja. Men det er jo det som er litt morsomt, at det utfordrer de som kan vei da. Ja. Og så ender det kanskje opp i en del både utvikling, og noen ganger så var det ikke mulig, men andre ganger så, ja, det var søren mye dumt. Da får du det kanskje de litt annerledes spørsmål da? Ja, det har kanskje ikke vært helt vanlig da, at du har slept til på at alle til å kunne mene litt da. Og det har vi bevisst gjort da. Alle skal få lov til å mene noe om alt. Så bra. Det er ikke, vi sitter med minst mulig lukka dører. Ja. Ja, du pratet på at du hadde en ganske flat struktur internt, liksom, at det, ja, da, det er ikke langt opp til toppen. Nei, da, det er veldig flat struktur, og jeg tror det er noe av suksessfaktoren, og det har vår daglig leder, da, Ingrid Dahl Hovland, vært veldig opptatt av, at det skal være flat struktur. Ja. For det gir jo momentum, og det er tett ledergruppe som jeg er så heldig å være en del av, og har vi utfordringer som vi mener må løftes, sant, det, så gjør jeg det etter at vi er ferdige nå, og så har vi kanskje løst det i EFTA. Men er det sånn at dere må svare for departementet, liksom, eller hvordan? Ja, det er det. Det vi driver med her blir jo rapportert løpende, det. Ok, så det skjer ukentlig, eller hvordan? Nei, det varierer litt, men i hvert fall månedlig så går det nok status til topps på hvordan vi ligger an på våre prosjekter. Ja, men den blander seg ikke opp i deres prosjekt nå? Nei, det gjør de ikke. Nei, dere bare gir beskjed, sånn og sånn ligger vi an. Og det er jo litt av forskjellen, i og med at vi er et statlig aksjeselskap, så har vi mye større ansvar, og de er helt bevisste på at de ikke skal inn og mene noe. Pirke inn i. Nei. Det blir ikke sånn, styrelederen som skal være med litt i drifta på en måte? Nei da, nei da. Og de innrømmer jo det at kanskje tidligere så har de vært litt for populistiske akkurat på det da. Ja. Mens for Nye Veier nå, så er de bevisste på å ikke gjøre det. Du har ikke fått ganske frie tøyler? Ja, da har vi frie tøyler, kan du si, innenfor et sterkt rammeverk, men til å gjøre det vi mener er riktig til en, på en måte enhver tid. Og så har dette påvirket sånn samarbeid. Altså, du pratet, vi har jo Hære, og så har vi Veidekke. Mm. Hvordan er samarbeidet deres opp imot ledelse og anleggsledere der nå? Har dere fått noe mer nærhet? Ja, jeg synes vi har veldig godt samarbeid med begge entreprenørene, og det har jo hatt vi har hatt veldig fokus på det fra dag 1. Mm. Både med å jobbe oss sammen, bli godt kjent, avklare både samarbeidsformer og rutiner, og hatt løpende og evalueringer av det. Nå har det vært ganske vanlig gjennom mange år i og for seg, men der har vi lykkes veldig godt. Men selv om det er en del vanskelige saker som vi ikke alltid har vært helt enige om, så har vi like godt samarbeid i dag. Og når møtet er ferdig og vi kanskje har diskutert en kontraktsting, så
så går vi og spiser mat og ler og snakker om helga sammen etterpå. Ja. Og det tror jeg er veldig viktig. Det tror jeg helt avgjørende, ja. Ja, da i Brumunddal der så har vi jo, det var jo kanskje vi noe av de første, vi sitter jo sammen med Veidekke på riggen. Mm. Vi har kjørt... Altså ikke har kontor på riggen her dere også? Ja, da, ja, flere av mine sitter her flere dager i uka, det varierer litt i forhold til aktivitet, men ja, vi har en liten gjeng som er her titt og ofte. Og selvfølgelig da sitter veldig tett og går litt sånn åpent imellom, og det har jo ikke vært vanlig før. Men her har de sånn at de kan gå rett inn i Veidekkes innerste gemytter, og det er kjempebra. Det var litt som vi pratet på før vi satt oss ned nå i stad, som for at det har vært litt borti anlegg tidligere, og kanskje det ene ting som på en måte overrasket meg, var jo på en måte ting jeg kanskje har sett tidligere. Mm. Sånn litt sånn katt og mus mellom på en måte statens veivesen, eller altså hvordan, at dere har, i det dere gir entreprenør, eller altså dem som driver mer frihet i å bestemme mer, mindre avmålte ting også skal gjøres, da, så blir det et litt annet type forhold. Ja, det er riktig. Forhold. Det er riktig, ja. Nei, og det er klart, katt og mus, du har jo erfaring med graving og entreprenørvirksomhet, og det er klart, vi har jo forsøkt å ta bort det som på en måte vi mener ikke ga så mye verdi da, alltid. Selvfølgelig har det vært perioder der det har vært avhengig av det, men nå i dag så har jo vi i hovedsak revisjoner og verifikasjoner av entreprenørens dokumentasjon av jobben. Mm. Og det gjør vi jo ganske titt og ofte. Mange ganger i løpet av et år så har vi revisjoner der vi går inn på enkelttemaer, gjerne risikobasert, der vi ønsker å se hvordan de jobber med asfalt, eller hvordan de jobber med forsterkningslag, eller grøfter og rør, sant det? Og så ser vi om dokumentasjonen er ok. Ja. Hvis den mot formodning ikke skulle være helt ok, så legger vi selvfølgelig inn en revisjon om ikke alt for lenge. Ja. Er det et område som viser seg å ha god praksis, god dokumentasjon, så kan vi kanskje vente litt lenger før vi tar neste revisjon på det. Det er en litt annen tilnærming. Litt mer organisk? Ja. Er kardemommeloven her inne, liksom? Vi må stole på, ja, altså vi gir dem så stort ansvar, og med vedlikeholdet i tillegg, så stoler vi på entreprenører, og de er nødt til å gjøre en god jobb. Ja, altså hvis en ser på tala da, så noe rett har det ikke gjort. Sånn, altså det har jo spart inn noen kroner som gjør at vi kan bygge litt mer. Ja da, veldig klart. Og da er vi jo i riktig retning. Jeg tror det, og jeg tror vi har jobbet tett både med og sammen med entreprenører i forhold til å lytte. Vi får løpende evaluering fra alle konkurransene vi gjennomfører, ja, i hele selskapet. De får lov til å høre hvorfor de eventuelt ikke vant jobben. Ja, ja. Og de selvfølgelig gir oss tydelige tilbakemeldinger hvis det er ting de mener vi både har skrivet eller gjort som ikke er smart. Ja. Og når vi får sånne innspill, så gjør vi noe med det. Kult. Og det har vi ikke noen store prosesser på sånn sett. Da er det kontraktsdirektøren, det er med de som har ansvar rundt omkring, gjør noen runder på det, og så blir det en del av malen. Det går ikke et år på det, det går tre uker. Det må jo være litt sånn, for deg personlig da, litt spennende, og som du har jo drevet i bransjen i mye år, og får lov til å være med og jobbe inn en sånn ny type struktur. Ja, det har vært veldig spennende. Det var selvfølgelig litt skummelt og skremmende i starten. Ja, tror du det? Både ting gikk veldig fort, ja, synes jeg da. Ja. Og var som noen ganger så sa daglig leder når vi hadde hatt et eller annet type beslutning i et møte. Jo, Øyvind, nå, vi har besluttet det. Det er ferdig. Det er ferdig. Vi bruker ikke noe mer tid på det her nå. Ja, men ja. Gikk det så fort? Ja. Og det er klart, det har gitt en voldsom dynamikk da, hos medarbeiderne og i selskapet, kan du si. Det er veldig sånn stor iver, både i nye løsninger, muligheter, gode ideer, kommer veldig naturlig, fordi at de ser at det nytter. Ja, og på entreprenør nå, så må det være helt konge at ting går litt raskere da. Ja, og jeg tror vi har fått veldig gode tilbakemeldinger fra entreprenøren, selv om vi har jo våre saker innimellom som er vanskelig, det er jo åpenbart det. Hva er en typisk sånn vanskelig sak her, liksom? Har du noen problemsaker du kan nevne? Nei, vi kan jo ta et konkret eksempel, for eksempel på Vien da, som er et stort kryss rett sørover her, rett før Hamar, der vi opprinnelig hadde lagt opp til å gjenbruke veldig mye av hele krysset egentlig. Ja. Både overgangsbruer, rundkjøringer og egentlig veldig, eller mer eller mindre hele krysset. Ja. Det var det som var forutsatt. La det stå på en måte, og så bygge rundt det? La det stå, og det var mulighet til å bygge fire felt under. Det var lagt til rette for det tidligere fra Statens vegvesen. Ja.
Men så oppdaget vi jo sammen med entreprenøren heldigvis da, fordi at det kom en flom i Flakstadelva, som da ligger rett utenfor ja. Det området her i 2016. Så står min ansvarlige utbyggingssjef og så sier han, ja, men Øyvind, her er jo vannet helt opp til hvitstripa omtrent på veien. Oh, ja. Og her skulle ikke vi heve veien. Det var veldig rart av en sånn vårflom. Og så begynte vi å forske litt på det, og resultatet i dag er at E6 må heves på den strekningen med 1,4 meter. Og da går den brua til Lund, altså? Da ble det ikke noe gjenbruk, dessverre. Ja, for da må du løfte etter brua, du må løfte etter rundkjøring, gangfelt, alt. Nå har vi revet både gang- og sykkelveibru, og vi har revet fylkesveibru, og vi har rivet ramper. Bare for at du måtte heve veggen litt. Ja, og flom er viktig, samfunnssikkerhet er viktig, og det er kompliserte ting, og sånne ting skjer det innimellom. Og det er klart, da måtte vi sette hele den strekningen på hold, eller rett og slett sette den, det er ikke mulig å jobbe før vi da har fått fram en ny regulering og en ny løsning. Hvor lang tid kan det ta fra dere stod på det? Nei, her tok det nesten et år. Ja. Og normalt sett så vil jo det bety krevende diskusjoner. Veldig. Men vi klarte å sette oss ned sammen, jobbe sammen om en løsning. Vi var enige om når siste dato for vedtak av reguleringer og andre ting måtte være på plass. Mm. Og vi klarte det vel med en ukes margin. Så det var helt på kritisk punkt, men veldig, veldig spennende å kunne utvikle så vidt kompliserte ting da, underveis i bygging. Ja, og så har du på en måte gjort det for at det kan vare da. Ja, ikke minst. Da er vi trygge på at flom er håndtert. Det er liksom da gammelt, denne kan stå i 100 år. Hvor lenge kan vi forvente en vei skal stå? I dag, vi bygger jo for 100-årsperspektivet, sånn som på konstruksjoner skal stå i 100 år. Det er en god gamle 100 år. Men utfordringen som kanskje har vært i senere årene, i hvert fall i mer sentrale strøk, da er jo at trafikkmengden har økt, sånn at det på en måte av andre årsaker ikke har kunnet stå i 100 år. Ja, men klart, nå har vi fire felt da. Kapasitet i innlandet på det vi bygger nå skal nok være ganske bra. Mye bil dregde forbi Hammar og Brunholm om dagen? Det er ca. 20 000 hver dag. Hver eneste dag. Ja. Og så vil jo det suksessivt øke i de neste 10-20. Har dere ikke noen tal på det? Hva dere tror der? Er det noen som synes om det? Nei, vi har jo regnet på det i sånn 25 år etter åpning, og da er vi jo på ca. 30 000 utenfor her. Ok, ja. Det er sånn økning. Men det er da med prognosene som gjelder i forhold til NTP og sånne ting. Ja. Nasjonal transportplan. Det er ikke noe problem å sope unna på firefelt. Nei, da, det går helt fint. Det går helt fint. Men vi var nok akkurat på sånn punkt nå, forhold til den veien som har vært før, da. Så har jo den for så vidt fløte godt. Men vi begynte å komme på det punktet der, at nå var det faktisk virkelig på tide å ta tak. Ja, da. Vi skulle ikke vente mange år til før Nei. Vi hadde hatt skikkelig kø. Nei, da var jeg har jo pendlet til Hamar før vi begynte å bygge. Ja. Og det er klart, det var kø her hver dag. Både til jobb og fra jobb, ja. Og det var ingenting som skulle til før det ble i kø. Og var det en bil som hadde fått motorstopp eller punktert, som det ofte var, så skapte jo det store utfordringer i etterbindagsstørrelse særlig. Ja, spesielt nå, sånn som på den der streka på målet med midtdeleren. Ja, ja. Det er jo helt krise med ett felt og så midtdeler. Da stopper det jo alt. Ja da, men det er klart, midtdeleren var jo satt opp for å redde liv, og den redda nok mange liv i de få årene den stod. Det gjorde det? Ja, den har gjort det. Hvor mange vet den jo aldri, men det finnes jo en del bilder, særlig på vinterstid, der du ser at biler har vært rett i midtrekkverket og havnet i grøfta på riktig side. Ja. Så den har nok spart mange liv, så det var jo et akutt tiltak fra Statens vegvesen for å spare liv, og det har den nok gjort. Og det var jo satt opp de stedene der det var verst. Du var inne på brua i sted, Mjøsbrua. Når er det vi kommer til å få høre noe mer rundt dette? Nei, sånn som prosessen er nå, så er det noe som heter prekvalifisering, altså det vi firma kvalifiserer de som ønsker å være med i konkurransen. Hva vil det si? Ja, det vil si at nå søker jo mange firmaer, og så har vi en del krav som stilles til de firmaene som skal inn. For eksempel at de har bygd tilsvarende bruer før. At det ligger jo en del motorvei, ligger jo 9 kilometer motorvei også i den jobben med Mjøsbrua. Ja. Så det at de skal ha erfaring med å bygge motorvei. Eksempelvis, de skal ha ulike kvalitetssystemer som de følger.
Det vil vi ha dokumentert. Og en del andre sånne overordnede ting i forhold til HMS samfunnsansvar. Men vegbygging i Norge er ikke samme som Tyskland. Nei da, det er ikke det. Vi så jo det med Alpine nede ved Minnesund der. Ja da. Der skar det seg litt. Ja. Og det var det mange som spådde liksom når de norske maskiner, vi har jo GPS på utstyr og så, ja så begynte de å banke opp stikk langs med vega der liksom. Ja da. Og det var jo ikke en maskin med rotortilt. Det var så, nok mange som la merke til det. Ja, for det var liksom, da følte jeg at vi hoppet en del år tilbake til tid da. Er det sånn, tenker dere på det også, på en måte? For det å ja, hvis dette er jo vegen da som går på Biresiden da, ja, som ja skal være med. Ja da, det er det. Og der er det jo litt grunnforhold å ta hensyn til bortover der også. Ja da, ja da. Nei, det er ikke en enkel veg i foten til den skrenten der. Nei da, men vi ser jo det at det er veldig mange av de store, altså en ting er de norske eller skandinaviske firmaene, de har jo selvfølgelig ja vant til å jobbe i Norge. Men så er det jo en del andre land i verden også som har noe tilsvarende forhold, som både har vinter og som har krevende forhold. Vi ser jo det at de har veldig mange gode referanser og har bygd både i Alpene og i Frankrike. Altså det er mange steder der det er litt sånn à la norsk. Det er ikke bare sandstrender. Nei, nei. Det finnes så mye som ligner. Men det er klart Norge har en del spesielle forhold i forhold til grunnforhold, Mjøsmorena og så videre. Det tror jeg mange som glemmer når vi drar klager på norske veier. Det er ikke som å lage autobanen i Tyskland. Nei, det er nok litt krevende i Norge, og hvor det er mest krevende, det vet jeg ikke. Det er jo, nå har vi tett dialog med våre kollegaer som er både på, ja, som for eksempel bygger fra Kristiansand til Stavanger, og det er klart der er det veldig kupert. Ekstremt kupert egentlig, både bratt og sidebratt og kupert. Det er mye kupert på Sørlandet også, ned på E18. Veldig mye fjell og daler og bekkedaler som går. Ja, det er mye skyting, mye fjell. Mens det, når du kommer til innlandet, så er det jo litt andre, og det er mye dyrkamark. Sant? Det er ikke så mye av alltid der de andre kollegaene våre driver. Og så har du Trøndelag, som ligner kanskje litt mer på våre prosjekter her. Men er kanskje enda verre geotekniske forhold. Trøndelag, ja jeg tror det er ganske røft. Ja, det er røft. Der, altså. Det er krevende, sant? Det å leire, kvikkleire. Så du skal vite hva du gjør. Men ja, altså bare det å flytte masse oppi der. Jo, ja, du skal ikke legge haugen for stor på feil sted, da kan det gli. Ja. Men jeg ser jo det at, vi tror nok det at de norske har jo lang erfaring med det, og erfaringen er jo at når det kommer inn utenlandske selskaper, så har de nå begynt å knytte til seg mer og mer norske. Ja, som samarbeid. Og som har konkret erfaring, og som kan de lokale forholdene. Var ikke det litt sånn, er det Follotunnel eller noe, om det var en sånn kombiløsning der? Var det ikke noen fanhjuler som dere borra der? Jo da, det er flere, eller har vært i hovedsak utenlandske der, men ja, de har jo, jeg tror veldig mange av de norske firmaene har vært inne og gjort mye jobb der. Ja, være med på det. Ja da, jeg tror det. Og det vil jeg nok tro at vil være modellen. Ja, for det vil jo være litt dårlig å prøve å holde penger innen seg sånn da. At vi ikke sitter og betaler entreprenører i utlandet, at vi pumper veimidlene mine ut av Norge. Det er jo greit at vi på en måte skaper en verdistigning her i landet da, arbeidsplasser og. Det er klart, det er jo det ideelle, men samtidig så er det er jo internasjonale konkurranser dette her. Den beste vinner hos oss. Og om det da er spansk, norsk eller hva det er, det må vi. Så det kan ikke du ta hensyn til? Nei, gjør ikke det. Så lenge de tilfredsstiller kravene våre. Ok. Og det er jo en mengde krav selvfølgelig, som de skal svare godt på. Så den som vinner våre konkurranser skal kjenne området. Skal kjenne trafikken, må ha satt seg godt inn i hva som er særegenheter på den strekningen. Faen meg, litt av en jobb, og så begynne med annet språk og alt, og begynne å sette seg inn i lokal. Ja da, men jeg tror sånn som de fleste store, i hvert fall det vi ser av internasjonale aktører, da, så ser vi jo det at nå får de napp hos de store norske entreprenørene og store norske rådgiverne er med og støtter. Okay, ja. Og dermed så har de på at jeg tror i større grad ivaretatt den lokalbiten. Og det er jo vi veldig fornøyde med, at det nå er at det kanskje blir mer type samarbeid akkurat på det da. Ja. Sånn på slutten. Fun facts. Vi pratet litt om det i telefonen på det. Det er mye fun facts her. Ja, det synes jeg er litt artig. Fun facts er veldig stas. Og så er det, veibygging er så utrolig mye mer komplisert enn det du ser med blått øye. Det. Vi ser bare en hjullast og en graver som driver og durer borti her. Ja, ja. Skal du gå gjennom noen av dem sammen her? Ja, det er jo helt sånn overordnet som vi var inne på. Altså det at vi bygger 43 kilometer på 41 måneder
er jo i seg selv, og sammenhengende, og kanskje klarer vi da sammenhengende til og med nesten 90 kilometer, er jo veldig, ja, noe vi har hatt veldig lyst til, men som vi ikke visste om vi klarte å få til, ja. Men som det nå ser ut at vi klarer å få til. Det er klart det største tallet, som litt sånn i fun fact, er jo det at det er, mange har sikkert sett når de kjører forbi anlegg, at det ligger trekkerør, altså gule eller oransje rør, ja. Ved siden av, for å tre kabler til. For å tre ulike typer kabler, alt fra fiberkabler til strøm til andre ting. Og at vi har 400 000 meter med trekkerør, var jo mer enn det jeg trodde. Ja, og trekkerør er 6 meter langt? Ja, det er cirka 6 meter langt. Ja, for de kommer på 6 meters bunter, tror jeg. Ja, det er nok sikkert, det vet sikkert du mer eller mer, men det ser ut til å stemme bra. Ja. Det er mange muffer som skal boddes. Det er voldsomt 400 000 meter med trekkerør. Nå har vi selvfølgelig, vi legger jo inn ekstra trekkerør i det vi bygger nå, med tanke på at, ja, hvordan skal vi ta vare på, eller rett og slett legge til rette for en eventuelt smart vei, eller er det bilene som blir smartest? Mm. Det vet jo ikke alle i dag, og vi vet ikke hva som er riktig, så vi har lagt inn en god ekstra kapasitet. Så bra. Sånn at vi etter hvert kan tilby både 5G og andre ting. Det folk skal da være klar over da, på de trekkerørene av de 400 000 meterne, er at hver meter tar det om. Om det ikke hver meter, det blir jo hver andre tre meter, så er det en som skal stå med en stikkspa og stikke og komprimere rundt. Det skal legges sand, og det skal komprimeres over, og det skal legges på lyttebånd og kabelbånd. Ja. Nei, det er helt riktig. Det er ganske mye arbeid. Og det er fremdeles, dette er jo noe av det manuelle arbeidet som fremdeles gjøres. Ja, det er Kara som går og, med vater og, ja, og legger det, og passer på at de ikke har svanker, så får det maga på det, så vil de ligge vatten nede der, og så fryste stykker. Og, ja, nei, det er helt riktig. Det er en vanvittig jobb. Det er en stor, og sånn som det er i dag, en manuell operasjon. Det er en av de få som er igjen. Det er akkurat det med kabler og rør. Veldig mye annet blir gjort for maskinen. Men der er det en godt gammeldags håndverk. Ja, det er det. Sette og det opp, tror jeg er veldig viktig for at det skal stå i veldig mange år. Da. Så setter de opp kommer, da, sånn digre firkantet kommer som de røret går inn i. Yes. Så kommer du gubber da, med kompressor og en svamp. Yes. Så blæser de tøv gjennom, og så trekker de kablet gjennom. Ja. Og det skal da trekkes gjennom veldig mange av de 400 000 meter her. For en jobb. Og 400 000 meter, da kommer du ganske langt hvis du legger alle de røret etter hverandre. I hvert fall, nå ligger mange ved siden av hverandre. Ja, det gjør det. Legger du dem etter hverandre, så kommer du brukbart langt. Så, voldsomt. Ja, det er voldsomme mengder. For, da var røra, og så har vi... Det er jo en annen, det som skjer også i dag, kan du si, at det begynner å montere en av de første trebruene på strekningen i Ringsaker her, over E6, så det har de nå gjort klar de siste ukene. Så trafikken blir jo kjørt ut av E6 akkurat nå i helga på en delstrekning, der det da blir montert når de første kommer på jobb på mandagen, så vil de nok da kjøre under en trebru som ikke var det på fredagen. Hen blir den trebruen? Ja, det er rett nord for Brumunddal, mellom Økelsrud og Neskrysset. Kult. Ja. Så det er jo sånn som folk... Det skal monteres opp i helga? Den blir montert opp i helga, skrudd sammen og heist på plass. Og den, det er jo døgnskift den på gang. Den er ikke der i dag, men den er der på mandagen. I hvert fall er det som er planen, og det går nok helt fint. Det er noe kubikk med treverk som skal opp da? Ja, og det er mange skruer som skal skrus inn, men det er jo Moelven som leverer dette her til Veidekke, og de er vant til å gjøre det. Ja, de har skrudd litt her, og de har nok skrudd det her vi sitter i dag også, så dette kan de. Tøft. Ingen fare. Så. La oss se. Frostsikring, ser du her? Ja, det er jo veldig mye. 1,5 million kubikk. Ja, det er jo viktig materiale når vi skal bygge opp en vei, og det er klart alle har jo et forhold til den store haugen som lå nede på Kolomoen. Og det er klart det er 1,5 gang den haugen er det vi trenger for å legge kvalitetsmasse under hele Kolomoen-målen, cirka 1,5 gang. Og da er det 57,000 lastbillass med henger. Ja, det er det. Og det ser jo i hvert fall de som frekventerer en del i Ringsaker ser jo at det er veldig mange lastebiler, og de kjører stort sett stein, som skal brukes i veioverbygning. Og det kommer veldig mye av det nå, kommer jo fra Moelv. Mm. Så der er de vet ikke hvor mange Veidekk har i arbeid nå, men det at det kan være opp mot 100 lastebiler. Mm. På maks har det vært opp mot 100, som da i hovedsak kjører stein. Hvis noen ser at du går en lastbilgubbe rundt bilen og kikker på hjulet, så er jo det, på alle lastbiler så har vi tvillingdekk. Det er helt riktig. Og der også bruker du veldig mye kult. Da. Ja. Og det er ofte 20-120 i miljøet fra 20 centimeter oppover. Ja. Nei, unnskyld, 20 centimeter til 120. 2 centimeter til 12. Til 2 til 12, så blir det.
Og dem kleip imellom hjula, og så dunder de ut på vegen, og så får du denne frontruta. Mm. Så det er grunnen, hvis du ser en lastbilsjåfør som går rundt med en kjapp i nævad, så er det bare for at den kan forsikre seg at den ikke lampetur seg noe på vegen. Ja, og her har vi hatt veldig stort fokus, for vi har dessverre hatt en par sånne uheld som heldigvis har gått bra. Men vi har hatt stein som har gått i bilruta til folk. Det blir voldsom kraft. Men etter at det skjedde, så har det vært veldig god praksis hos både herresidene, lastebilsjåfører og Veidekke sine innleide. Jeg har sett Kara gå rundt med spettet sitt. Ja, da, det er intern justis. Det, altså, det er, de får beskjed av sine egne kjørere. Hvis de skulle glemme det, så blir de stoppet. Ja. Og de har god praksis, og nå ser jeg jo at nå har de begynt med kameraovervåkning på en del lastebiler nå. På hjula sine? På, ja, veldig mye i forhold til karm og fylling. Karm og fylling? At de sitter inne og følge med på om de blir fylt for mye, og hvordan det er i forhold til karm. Mm. For dette blir det er veldig viktig. Det er ganske vanskelig med den som sitter og lesser, for lastbilen er ganske høy, så hvis den lesser, så kan du se ut som den er fint på den siden du lesser, og så kan det ligge en jækel på andre siden. Da. Ja, ja. Nei, og det var vel, jeg så en Facebook-video av en som hadde fått installert dette, han var skeptisk i forkant, sånn. Ja. Men nå i etterkant så var den overbevist, og dette var veldig bra for tryggheten og sikkerheten. Så flott. Så jeg tror det kommer til å komme av veldig mye flere sånne løsninger. Jeg tror ikke det er veldig kostbart og dyrt heller. Kommer mye mer sånne løsninger som gjør at det blir tryggere både for de som kjører og de som oppholder seg på veien. Jeg vet mange av dem som kjører de fire aksler, i hvert fall som ikke har henger da, så har de kamera bak deg, så når du kjører tippen oppe, når du kjører frem, så ser du om det setter seg noe tvilling i nå. Ja. Så har du på en måte muligheten til å se at det er noe som klipper der da. Ja, og det å ta i bruk, ja, dette er jo ikke ny teknologi kanskje, men kanskje tilpasset teknologi til bruken. Ja. Det tror og håper det kommer mye mer av det fremover. Nettopp for å fange opp sånne åpenbare ting litt lettere å følge med på, både på vinterstid og i snøvær og ellers. Så. Dette er jo trygghet løst som ferdes langs med vegen. Dette er veldig viktig for oss at det er mest mulig trygt, og vi skal ikke ha stein på avveie. Det er ikke noe ordentlig. Men det er en ekstra jobb som gutta gjør, som vi skal sette pris på, for det er litt sånn at du skal ut av bilen, det blir mange turer du skal klatre ut av bilen, og du blir sliten til å trappe løpet en dag, men de gjør det, så det er bra. Ja, du gjør det, og det er klart for oss selv så er HMS og helse, miljø og sikkerhet veldig, veldig viktig, og vi går ikke på akkord med det, vi har ikke noe mål om å bygge raskest i Norge. Det skal være trygt, det skal være riktig byggetid, nettopp for at det skal være tid til å gjøre de operasjonene der da, for det tar tid. Det går et minutt ekstra eller to på det der, sant? Kanskje tre. Ja. Og det skal ikke gå på akkord med det. Nei. Det er mye viktigere enn en for stram framdrift. Helt klart. Det har gått noe betong, sier jeg. Ja da, det er jo mange kubikk betong. Det er vel ca. 30 000 kubikk her. Det er jo ikke et stort bru. Det er jo mange konstruksjoner hos oss. Mm. De er jo i hovedsak ganske små. Vi har jo veldig mange. Vi har vel over 80 konstruksjoner. Og nå er i hvert fall 65 av de 80 konstruksjonene er ferdig. Yes. Så nå er det bare sluttfasen, sant? Det er på mange av de litt mindre konstruksjonene. Men det er mange kubikk dette her. Dette er jo en god omsetning på en betongfabrikk i Innlandet. 30 000 kubikk, det er også betongen ganger du vel med 2,2 omtrent i tonn, gjør du ikke? Ja, da, jo, riktig, den er tung. Den er tung? Den er tung. Så det er mye lass. Dette er store volym. Ja. Og de får ikke veldig mange kubikker på hver bil, så det er... Er det 7,5 de kjører på fire aksler nå? Eller? Jo, det er kanskje noe i den retningen der. Ja. Har du på en renne og sånne ting, så blir det litt tyngre til det? Ja, da, det gjør det. Nei, og det er klart det med det andre, det er fun facts, det vet jeg, men det er mange grunneiere som vi har forsøkt å vareta på beste måte. Snaut 300 da. Ja. Og jeg oppfatter at vi har god dialog med veldig, veldig mange. Det er selvfølgelig alltid sånn at det kan være vanskelig med erstatninger i enkelt sammenhenger, men det er ikke noe mer eller mindre her enn det har vært vant og er vant til å ha litt ekstra saker i store veiprosjekter eller jernbaneprosjekter. Største utfordringen her er at hvis du sitter på en eller annen jordlapp, så ser du 500 meter lenger bortafor, så har du vært regulert til eiendom, ikke sant? Og så får du med at 400-500 000 for målet, og så må vi selge for 20-30 000 for målet, og så vil det alltid føles urettferdig. Ja da, og klart sånne ting, det er nok mange som føler på det, og det er klart man kan jo alltid diskutere hvor mye er jord verdt. Ja. Men dette er jo, vi følger jo de statlige praksisene. Får ikke gjort noe mer med det. Så det er profesjonelt håndtert, og med god etikk i alle ledd, så og der vi eventuelt ikke kommer i mål sammen, så er jo det skjønn og andre ting som hjelper til med det, og da
til slutt så, så må vi betale eller gi det som skal til. Så ja. Det er vanlig å rydde i prosesser, oppfatter jeg. Så. Lyktstolper? 2000 ja, det, stykk, det er noen fundament blir, som skal ned i bakken. Det blir noen lysmaster og noen fundamenter som skal nivelleres nøyaktig. Ja, for det, dette går jo på millimeteren. Dette er på millimeteren. Og så skal du tre kabel oppi, ja. Og det er... Ja, ja, og det er jo veldig fascinerende å se. Nå ser den jo særlig sør på strekningen her. I Stange så har du montert mange lysmaster nå, og når du ser at det er helt på linje, ja. Så er jo det veldig fascinerende. Ja, veldig kult. Og så forventer vi at det skal stå like godt på linje om både 2, 4 og 10 år. Mm. Og så har vi 1200... kommer. Ja. Og kommer det kan jo være alt fra trekkerørskommer ja, til vasskommer. Og, det er det. Men det folk skal klare at den kommer skal graves ned i bakken, ja. Den skal måles inn, det skal komprimeres, ja. Og det skal fylles da med riktig masser. Bare det ja. Er en jobb å sette en kom. Det er en stor jobb egentlig. Ja, altså, altså det går fort en dag ja. På å sette en kom. Ja. Altså du skal ha en rørlegger inn i bildet, og, du skal, ja, ja. Og så skal dere ha jo stikkere som skal måle den inn, for ja, du skal jo kunne finne den digitalt etterpå. Ja da. Og det har jo vært veldig, veldig viktig her når du stikkordet digitalt. Det er klart vi på Kolomo Moelv, det var jo 2016, så hadde jo vi veldig høye digitale målsettinger for mm. gjennomføring. Mm. Og vi satte de tøffeste kravene, i hvert fall som har vært satt i Norge noen gang, ja. I forhold til digitalisering og bruk av modell, og modellbasert bygging, ikke minst da, som vi også var inne på mm. I sted. Det er litt da for at hvis du legger et rør, så skal jeg få ha riktig verktøy, sånn at du ikke klarer å legge et rør rett i din ja, ja. Bane etterpå, da, at du har kontroll på dette med fotøyden. Og ja, og at det er på en måte koordinert, og at det er en del som både rådgiverne og entreprenøren jobber med før de begynner å bygge. Mm. Så at det er på en måte, det er faktisk gått gjennom på kontoret, med beste praksis i dag, der den har kontroll på arbeidsgrunnlaget sitt. Det er selvfølgelig det vanskelige på en så lang strekning, men det har gått veldig bra. Ja. Det er også en del ting som folk ikke er klar over, tror jeg, i det du på en måte har lagt rør, om det er trekkerør, eller om det er et avløpsrør, eller hva det er. Så før det blir fylt ned, så kommer det faktisk en stikker, da, en ja. Med et GPS-utstyr, og måler den fysisk inn, som safer ja. Høydene, så at du kan til hver tid vite hvor det ja, røret ligger, faktisk, ja. Og at det har følt planen. Ja. Ja, og i forhold til både drift og vedlikehold, sånn at når ting skal skiftes eller andre ting, så er vi helt avhengig av at i våre systemer nå, da, så skal vi ta vare på den informasjonen her. Ja. Sånn at den som da drifter, kan bare gå raskt inn på iPaden sin, sjekke hva er det som ligger her, mm. hvilke rør er det, hvilke dimensjoner, når det ble lagt, mm. Når var det siste gang inspisert, og så videre. Kanskje puttes det inn noen sensorer der etter hvert, også, sånn at det som da kan fange opp hvis det er noe som er feil i kommen. Ja. Ja, for dette er jo, alle har jo opplevd dette her på en måte at hvis den kommer hjemme og den skal grave opp noen da, så er røret går der. Men altså, har du grøven nede, så blir det glemt. Det er nok fort, det har nok vært en del rør på avveie. Ja, veldig mye skråsikker at den går over der, og så begynner du å lete etter den, så er det en helt annen stand. Så ja, det å få målt inn sånn og ha det digitalt, det er jo helt genialt. Ja da, og det er klart det har vært mye rør, skulle du si, på strekningen ja. Kolomoen Moelv. Det er mye kryssende rør, det er mye landbruksdrenering. Som du ikke vet at var der, sikkert? Ja, vi har nok en god oversikt over det, men det er klart, det har nok vært noe som har dukket opp som ingen trodde akkurat var der. Ja, ja. Og ikke minst inn mot Hamar, der det både er tunge renseanlegg og hovedvannledninger, og veldig mye som ligger i krysset på Hamar, ja. Som det har vært jobbet godt og mye med. Ja. Både i forkant selvfølgelig, men også ja. Underveis. Da, ja. Så det har gått egentlig veldig bra. Så. Hør så, tre bruer, ja. På E6 nå i Ringsaker. Den ja. Ene kommer opp nå i helgen. Kommer opp nå i helgen. De ja. Andre to tror jeg er senere i høst. Ja. Men det er ikke lenge før det. Da. Men det er klart det som også er litt sånn, kallet fun fact, da, hvis vi ser på størrelsen. Da. Kolomoen Moelv tilsvarer omtrent inn dagens kroneverdi. Da. Ja. Alt som ble bygd til OL i 1994. Alle OL-anleggene, radio-tv-senter, alle de fysiske tingene og vikingskipet og så videre, det var omtrent samme kostnaden som det Kolomoen Moelv er i dag. Tøft. Det er jo litt, da kan det bli litt svett på en måte i forhold til størrelser. Ja, nå har det kommet mye godt ut av de OL-anleggene. Veldig mye, veldig så, mye. Så jeg var på vei til å si at jækla mye bedre måte å bruke penger på å bygge veg enn å lage skibakker, men jeg ser jo nå i etterkant at de har jo vært veldig flinke til å sørge for at unger og unge og at alle har
dette har blitt et felles produkt da, for innlandet. Ja, jeg tror innlandet skal være veldig glad for OL 1994, selv om det sikkert er en floskel hos mange, så tror jeg vi har en posisjon som vi kan takke for det, tror jeg. Ja, også, I mange sammenhenger. Ja, alle halve er vanvittig gjenbruk på det da. Ja. Nei, og nå, det var jo Kolom og Moelv, men når vi da er i gang og kontraherer nå allerede Moelv Øyer, som er neste, det er jo da 40% større hatt. Og da kan du også bli litt svett. Når liksom, nå har vi akkurat bygd like mye som det var til OL, og så skal vi bygge 40% mer. Kult. Og pluss at det blir litt overlapp. Vi starter jo opp nord før vi er ferdige her i sør. Så den mest tekniske perioden vår har vi ikke vært inne igjen, og den kommer neste vår. Blir det mye av de samme gjengen som har drevet nå, som bare flytter maskinen, så holder de gutta i gang? Ja, det er den samme gjengen hos oss i byggeren som gjør det. Og så får vi nå se hvilke entreprenører som stikker av med seieren her. Om det er, men det vi ser er jo at lokale leverandører har jo vært sterkt inne på anlegget her fra hele Oppland og Hedmark. Og ca. 300 bedrifter i Oppland og Hedmark jobber på Kolom og Moelv. Ca. 1000 bedrifter til sammen har vært inne på Kolom og Moelv. Oi. Og jeg tror det var sånn at det 16 av 18 fylker i landet har vært inne på Kolom og Moelv. Yes. Og 30% av omsetningen, sånn røftlig, har gått tilbake til lokale bedrifter i Oppland og Hedmark. Nei, men så flott. Så det er 1 milliard cirka hittentil som har tilfalt lokale bedrifter. Men da har vi bedrifter fra Lesja i nord til nede i Stange her selvfølgelig, og rundt Hamar, Ringsaker. Men også på Vestsida av Mjøsa med Gjøvik, Toten. Mange gubber er det som jobber på strekka her nå? Og nei, damer da, for så vidt. Vi er jo over toppen vi nå. Vi ligger vel på ca. 70% ferdiggrad. Men når det var på maks, så var vi nok oppe i 800. 800 folk? Pluss leverandører. Så da 800 og oppe i 300 maskiner, pluss leverandører. Så da går det noe diesel hver dag også da? Det går mye diesel. Det går mye diesel, og når vi da tenker at det er 1000 virksomheter i tillegg, så har det sikkert vært dobbelt så mange inne på anlegg av enkelte dager. Garantert. Ville vi tro, både med leveranser og andre mindre oppgaver. Så det er også noe å tenke på når du ser for folk som kjører, og så ser du ofte at dieselbiler går på kvelda. Ja. Og da er det jo ofte lokale som leverer diesel, og så går de og topper opp alle maskinen. Det gjør de. Så slapp dekk og klunner bort tida på det på dagtid. Det er helt riktig, og det er viktig for entreprenørene, sant? Det å finne både tenke lean og utnytte tida. Da. Og minne mer skader, fare for søling. Og ikke minst, det er nok også veldig fornuftig at foregår på, jeg kaller det si, etter arbeidstid. Så, ja. Og det har det nok vært. Jeg har ikke noe sum på antall dieselliter her, men det er nok ganske mye. Ja, det er nok betydelig. Så par kusker som har fått kjørt jevnt. Ja, da, det er nok helt sikkert det. Så har du ikke hatt noe, det hadde jo, var det 90-tons gravmaskinen som stod på stangen en stund? Ja da, vi hadde 90-tonner, vi hadde den største doseren selvfølgelig. Cat D11. Ja, da, det er riktig. Som du aldri har kjørt, men hadde lyst til å kjøre. Ja, den hadde vært stas for å prøve. Men det er liksom toppen av macho-maskinen da. Det er det. Han var ikke inne så veldig lenge i stangen, men det er klart når det er ideelle forhold, konkrete oppgaver, så er det klart da gjør den jobben på noen uker, så har han gjort det som mange andre kanskje ville ha brukt et halvt år på. Jeg må nok innrømme at jeg har vært inne på YouTube og så sett den i sånne her ørkenområder som dere dytter det. Ja da, det er jo ikke for ingenting at de kaller den husmora. Husmora. For den rydder opp. Hun rydder opp. Så enkelt er det. Så det er et begrep, tror jeg, i anleggsbransjen. Det er morsomt. Det er morsomt. Så spennende. Det blir artig å følge med på videre drift. Vi blir ferdig utenfor kåken vår, så tror du? Utenfor her i Brumunddal, så når vi kommer til neste sommer, så skal E6-en bli åpnet. Okay. Og da er det veldig mye ferdig her. Det er selvfølgelig noe sidearealer og sånne ting som ikke vil være klart, men da er det ferdig å åpne helt frem til Brumunddal, og det blir en stor milepæl. Stor milepæl. Ja. Og det er jo ikke så veldig lenge til, det er bare 10 måneder til. Ja, det går fort. Det går veldig fort. 10 måneder, det og med en vinter imellom. Så, det var dundre vinteren gjennom. Ja, vi satser på at det ikke blir alt for hard vinter. Det er kanskje en litt, sånn, noe, litt nyere fenomen, at det går akkurat like hardt på vinteren nå. Det skal være rimelig kaldt før anlegget stopper, altså. Ja da, det er ikke noe problem på det oppi her, selv om det var mye snø i fjor sommer, eller fjor vinter, så var ikke det noe. Det var selvfølgelig noe snømåking og sånne ting på rundt konstruksjoner, men
Vi har ikke hatt noen store utfordringer på det. Entreprenører har heller ikke hatt noen store utfordringer på det, i hvert fall som vi har fått høre om. Nei. Selvfølgelig litt irriterende kanskje noen ganger, men jo. Ikke verre enn at det har vært god produksjon. Da. Mm. Og de har planlagt med operasjoner som er fornuftige å gjøre på vinteren. Mm. Og der ser det gå, folkens, og innmellom så er det sånne type blå presenninger slik rundt, og det er det de kaller sånn snøseil. Ja da. Så har de kraner, og så bare krøper de hvert hjørne, og så løfter de snøen unna, og så begynner de å jobbe på morgenen med en gang. Ja, så på konstruksjoner, her har det vært kraner stort sett på alle konstruksjoner, det er klart, da går det ganske fort. Ja. Noe tid bruker du selvfølgelig på det, men da har du et, du har verktøy til å ordne det. Ja. Og det har han jo sett veldig tydelig rett utenfor her, med den store brua som var her, for eksempel. Ja, for dette er jo krevende. Skal du støype, og så legger det seg snø ned i forskalingen og sånne ting, så blir jo ikke blandingsforholdet riktig hvis du ligger med snø der. Nei, da blir det ikke tilfredsstillende kvalitet. Så Det er veldig viktig at sånne former før støyping, det skal være helt rent. Ja. Det skal ikke være is og andre ting oppi der. Da blir det ikke riktig. Da må du i verste fall gjøre det på nytt. Ja, og til og med målt temperatur på den, gjør du ikke det? Jo da. Det følges opp. Du får riktig herding. Og Ja, det er veldig, veldig viktig for at det da igjen skal stå i 100 år. Så, og det skal det gjøre. Det skal det gjøre. Ja, det vil vi. Bra jobba. Så fortjener alle gutta på vegen der en stor takk også. Det er jo veldig stas at vi får veg forbi her, synes jeg da. Det er jo dekk og teamet deres gjør jo en vanvittig jobb nå, og det går unna. Vi gjør det, og vi synes jo det er fint at anlegget på en måte er synlig da, for alle de trafikantene som står og stanger litt i kø noen ganger her. Mm. Så tror vi at når de ser at det skjer noe, de ser at det har gått lenger fra morgenen til eftan, ja. Så tror jeg folk også aksepterer på en måte at du kan stå litt i kø. Det klart hadde ikke skjedd noe, nei. Så hadde kanskje situasjonen vært en annen. Det er det som er litt utfordringen, for ofte så ser du ikke som skjer noe, men det skjer forferdelig mye, og så på slutten, så bare pang, så er det jo flere kilometer åpent. Ja da, og det er klart allerede nå, før vi har åpnet store motorveiene her, så er det jo veldig mange kilometer i nye, enten nordgående eller sørgående, som er ferdig. Ja. Og det er klart, når vinteren kommer i år, så har vi jo kommet veldig langt. Da kjører nok folk stort sett på ferdig nye to nordgående eller sørgående felt, og med mindre rundkjøringer og mindre ulemper. Gleder meg til å prøve nye vegen, og så skal jeg glede meg til å se ny brua på mandag. Ja, det blir spennende. Det blir veldig spennende. Så skal du bli invitert selvfølgelig på åpning når vi åpner forbi Brumunddal neste år. Ja, det blir gøy. Da må vi filme litt, lage en show ut av det. Det må du gjøre. Det må du bli på. Tusen takk for at du tok turen. Setter pris på det. Takk for at du ble invitert. Så får du bare arbeid og slite videre, du. Vi skal jobbe alt det vi klarer. Det er bra.